Den är dum att gå in i videon. Den här ska på YouTube. Du har ingen video till det. Sen kom du då. När musiken slutar. Oh, ja. Ser det bara helt svart ut? Ja. Nej. Nej. Den är lite skräckig. Okej, ge datan till mig. Ge den. Ge mig! Nu kommer du med på en video. Hör du oss? Abba dala. Arigatala. Och jag är också med på videon. Ja. Ah! Ah! Abba dala. Jag skapte två. Vad ellers? Hvilken sang skal vi ta? Hvorfor skal vi starte videoen på nytt og lage den igjen? Nei da! Fann, hva er du sett ned på stolen? Daniel! Gjør en filmer! Daniel, gå ut av videoen! Gå ut! Sikker du blir sett! Oi, nå er det! Fann, lenger ned! Ta stolen nærmere! Nå ble du med videoen. Nei. Ser du helt svart? Det ser svart ut, ja. Det er mitt! Du vil det? Han ser helt svart ut. Han gjorde det helt bra når du lagde det. Hva?
Den er bare sånn. Og hold den på siden! Hold den på siden! Da får vi ikke med på videoen! Hæ? Nei. Ok, jeg kan filme deg. Ja. Det er det som er så flott. Da, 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 da. Rock, rock. Nå, da. Du, Du har funnet på oss. Daniel, du vil bli sett. Jesus Christ. Daniel, du er for liten. Du var for liten. Mamma lar deg se deg på YouTube. Hva? Si hei. Au! Daniel! Au! Daniel, kjør på magen! Si noe! Vi har det! Ha det!